Hjertelig velkommen. Det jo veldig hyggelig å kunne stå som arrangør sammen med Grimstad Arendal Næringsforeninger med så mange spennende deltakere. Dette jo blitt en flott tradisjon, som Asbjørn sa, femte året. Og vi håper at dagen i dag skal gi grunnlag for å fortsette tradisjonen videre. Og det at det flere enn noen gang som har vist interesse for å være med jo et godt tegn. Og vi får masse spennende foredragsholdere gjennom dagen. Jeg kommer til å starte med et litt overordnet tema, nemlig trender i finansnæringen. Og så har jeg tenkt å legge vekt på tre-fire temaer. Som dere ser, teknologisk utvikling, økt bærekraftfokus, en tsunami av reguleringer, og faktisk også litt om lavrenteregime som vi i, og kanskje kommer til å fortsette å være i. Så det jo sånn at alle disse fire trendene jo noe som i stor grad treffer alle andre næringer, fordi at banknæringen jo så gjennomgripende og så viktig i alle andre næringer, og også inn mot, mot husholdninger og offentlig sektor. Og så vil jo hver av de foredragsholderne som kommer til å fortsette i dag litt senere, kommer jo til å komme inn på disse temaene sikkert mye mer i detalj. Men la meg bare først innlede med et par ord om banken. Sparebanken Sør går bra. Vi har hatt en veldig god utvikling gjennom 2019. Vi har god utvikling i resultatene. Ekstremt lave tap. Det skyldes jo ikke minst kundene, som vi i den heldige situasjonen at vi gjennom å ha vært en landsdelens bank i snart 200 år har hatt privilegiet at vi kan plukke fra øverste hylle. Og det tror jeg nok at litt av resultatene våre viser at vi har en veldig god sammensetning av næringslivskunder i Sparebanken Sør. Vi har også en veldig god utvikling på utvikling, altså i breddesalg, nye produkter inn mot kundene våre. Og vi har jo faktisk en kostnadsutvikling som gjør oss til en av definitivt Nordens mest kostnadseffektive banker, og dermed også en av de mest kostnadseffektive bankene i Europa. Så ting går bra, og utfordringen vår egentlig å klare å fortsette den utviklingen som drives veldig mye av kundeadferd og ting rundt oss. Det å fortsette å være en såkalt digital bank, altså både fysisk og digital. Og det det vi jobber med, det å fortsette å være den banken som sterkest på relasjoner, som dere vet, vi har jo faktisk noen av den høyeste kundetilfredsheten i Norge og Norden. Det å være nær, det å være relasjonsbasert, det å klare å utvikle den styrken inn videre til våre kunder, samtidig som vi klarer å utvikle de digitale tjenestene våre, slik at vi framstår som en av de beste på dette i Norge. Og det gjør vi faktisk. Vi ser jo at når kunder rater sine banker på for eksempel mobilbanktjenester, digitale flater, så kommer jo Sparebanken Sør helt opp blant de aller beste i Norge. Og tilsvarende undersøkelser viser jo faktisk at de beste norske bankene også ligger veldig høyt i forhold til europeiske banker. Skyldes nok veldig stor grad at vi de norske regionbankene både veldig nær, har en høy nærhet til kundene sine, men også har veldig sterke digitale løsninger, og de har en kundemasse som ekstremt digital i forhold til det du ser i veldig mange andre land i Europa. Og det kommer jeg litt inn på. Det en styrke, men det krever også en langt raskere utviklingstakt i norske banker. Jeg kommer inn på fire temaer, som sagt. Jeg kommer til å komme litt inn på rentesituasjonen og lavrenteregime, som i seg selv rekordlav, men det betyr ikke at den ikke kan bli lavere. Jeg skal gå inn på alt det som skjer på teknologisiden, og som treffer bankene, men på mange måter treffes bankene av også mye av det andre teknologiutviklingen som skjer globalt, med globale plattformer som om det Apple, Facebook, Google, Alibaba og så videre. Norske banker, selv om de regionale og har norske kunder, så de ekstremt påvirket av globale trender og global utvikling på teknologisiden. Jeg kommer til å komme inn på klimaendring bærekraft, som virkelig har blitt det selvfølgelig etter hvert blitt litt buzzword, men det jo en grunnleggende, helt enormt sterkt utvikling og fokus på dette, som gjør at veldig mange, inkludert både banker og alle deres kunder, har behov for å gjøre ordentlige grep for å klare å bidra på det området. Sist men ikke minst så kommer jeg litt inn på det som det nok litt særpreget for bankene, men det påvirker også veldig mange andre forhold, denne enormt sterke graden av regulering av banknæringen, som
allestedsnærværende i Europa, også utenfor, og som selvfølgelig påvirker bransjen ganske dramatisk. Jeg så i og for seg, og det et poeng, tilfeldigvis så hadde vi en liten opprydding i banken på gamle papirer, og da kom det fram en lovbok fra, som var sparebankloven fra 1970. Og den var 20 sider. Og det var det, jeg skal ikke si at Hans Iversen, min forgjenger i Gamle Sør og så videre, hadde det som utgangspunkt regulatorisk. Men det var faktisk det som var hovedinnholdet av reguleringen. Det var godt på gode, enkle, effektive lover og regler på 30 sider. Tilsvarende i dag måtte du tapetsert alle veggene med bokhyller for å få plass til alle reglene og regulativene som ligger der. Det er faktisk sånn at enkle av de største bankene i Europa, de må bruke kunstig intelligens for å klare å holde orden på liksom, framveksten av nye regler og regulativer. Så det er en dramatisk endret verden i forhold til dette området. La meg starte med rekordlave renter. Dette er litt interessant. Jeg så en analyse som kom i Economist, som er gjort av Paul Schmelzing, professor ved Yale, og han har gjort en studie, og den er den største studien som er gjort, med alt som er tilgjengelig av data fra 1400-tallet og frem til i dag, i forhold til utviklingen av avkastning og rente, ditt og rentenivå. Og så viser jo denne utviklingen som dere ser på foilen der, at rentenivået, var hans estimat, lå liksom rundt 10% på 1400-1500-tallet, altså starten på bankene, altså de første bankene i Italia kom på 1200-1300-tallet, så det var en framvekst av en økonomi, og mye som skjedde i de årene, og det var egentlig framveksten av kapitalismen. Og så ser man jo i den perioden siden den gang at rentenivået falt sånn fra 10% til nå globalt på 0,4%. Og det har vært en trend som han beskriver som nærmest sånn systematisk nedover. Men, og det har jeg lyst til å bare si som bankmann, det betyr ikke at renten nødvendigvis om et år eller to er lavere enn det er nå. For i denne perioden så har det vært enorme svingninger. Så dette er den lange trenden over 600 år, men med store forskjeller, pluss minus 10% på 10, 20, 30 års perioder. Så dette er ikke en anbefaling om ikke å sikre renten, bare så jeg sier det med en gang. Men det viser jo at det har vært en underliggende trekk over 600 år, viser jo disse studiene som har presset renten nedover. Så er det en annen ting, og hvordan det kommer til å... Det er nok en, i hvert fall i teorien, så lenge du har kontanter, fysiske kontanter, så er det nok i praksis en slags begrensning på rundt null. Samtidig så introduserer man jo selvfølgelig digitale penger, som innebærer også at faktisk rentenivået lettere kan gå under null. Men en annen faktor som trekker inn er jo den voldsomme endringen på demografi og alder. Og dette er bare en måte å beskrive det på. Det er en, i alle land, i for seg med unntak av Afrika, så ser du jo en aldring av befolkningen, og en økt levealder, men også veldig mange flere i utenfor yrkesaktiv, altså eldre utenfor yrkesaktiv alder. Og i alle industrielle land så må jo færre yrkesaktive finansiere flere pensjonister, syke og så videre. Og det i seg selv er jo en drivkraft som presser ned i for seg veksten og verdiskapningen og avkastningen i samfunnet, som igjen kan ha en varig negativ effekt på renten. Ref Japan, som jo har vært i denne situasjonen i 30 år, de hadde en storhetstid på 90-tall, og siden så har det vært ganske krevende. Det er først under Shinzo Abe, altså statsministeren, de siste få årene, hvor de har drevet med en mer aktiv pengepolitikk som har gitt en viss vekst, men allikevel fra et veldig lavt nivå. Det som er hovedkonklusjonen her er at fremover så er det nok over de neste årene en del press som gjør at renten nok har større press nedover enn oppover. Samtidig så vil det være store variasjoner også fremover i hvordan rentenivået vil bevege seg. Men det vil over tid kunne ha en sterk påvirkning på veksten i vestlig verden i hvert fall. Men den vil også ha en stor utfordring for, selvfølgelig for bankene. For bankene og type nasjoner som Norge har jo en utfordring med lavrenteregimer som har vært veldig tydelig og veldig klart i alt som har kommet fra tilsyn og finanstilsyn og Norges Bank og Finansdepartementet de siste årene.
nemlig risikoen for feilallokering av kapital og oppbyggingen av bobler, typisk i boligmarkedet, som jo har vært en vesentlig grunn til gjennomføringen av boliglånsforskrifter og så videre, altså prøve å begrense veksten i gjeldsopplåning, og sånn sett også prøve dermed å redusere presset på boligprisene. Og det har jo vært en reell utfordring. Det også Norges Bank spesielt har vært opptatt av, er jo at også næringseiendomsmarkedet, særlig i Oslo, har kunnet representere en boble. Men det er en utfordring. Det som er problemet i Norge er jo selvfølgelig at man ikke bruker skattepolitikk i særlig grad for å begrense dette. Så det ligger jo hele tiden en skattemessig insentiv i både Norge og mange andre vestlige land i at folk får sin egen og kjøper sin egen boliger. Og det er jo i seg selv en makroøkonomisk utfordring. Economist hadde faktisk en artikkel om det, hvor de mener at den vestlige verdens obsession, som de kaller det, av at alle skal eie sin egen bolig, er en sterk driver til redusert vekst i økonomien. For da allokerer du kapital til noe som er mindre produktivt enn det ellers ville vært. Så her kommer det mye, og ikke minst, det går på sparing, utfordringssparing. Dette blir alt annet like en økt sparerate, som igjen reduserer konsumet, og også er en mindre insentiv til vekst. Og sist, men ikke minst, negative renter utfordrer jo selvfølgelig bankenes forretningsmodell. Nå ser vi at det har utfordret bankene i Europa. Nå er det jo mange andre grunner til at europeiske banker har problemer. Sverige er kanskje et lite unntak, men de har også hatt en negativ rente, men bankene har jo vært i stand til å ta ut gode marginer allikevel. Så interessant nok, når renten i Sverige gikk under null, så hadde bankene i Sverige fortsatt bedre marginer på boliglån enn de hadde i Norge. Så negative renter betyr ikke at bankene ikke kan tjene penger, men det er en utfordring i forhold til de tradisjonelle modellene. Så det som er litt av overordnet utfordringen nå fremover, og Erika kommer sikkert til å si litt mer og grundigere om den, det er at de gamle modellene på økonomisk teori, når man visste jo for noen år siden at når sysselsettingen økte kraftig og du hadde lav arbeidsledighet, høy sysselsetting, så fikk du inflasjonspress. Det har jo ikke fungert sånn de siste årene. Så det er en stor utfordring. Makroøkonomien virker ikke som den en gang gjorde. Og det andre er at rentevåpenet er ikke like lett å benytte for sentralbankene på et så lavt nivå som renten ligger nå. Et lite unntak av USA, men i Europa, så har man jo ikke, når du ligger på 1,4%, altså du ligger på et veldig lavt nivå, det å bruke rentevåpenet på såkalt kvantitativ vis, altså skape økt vekst gjennom bruk av pengemarkedet, så har du veldig lite krutt i magasinet, rett og slett, i sentralbanken, enten det er Europa eller andre steder. Så det betyr at neste gang resesjonen kommer, og det kommer en resesjon, det vet vi jo. Og USA har vært oppe i sin største oppgangsperiode noen gang, det har gått 10 år nå. Og i går så var yield-kurven, altså den lange renten, for andre gang på mange, mange år, eller i løpet av året, men det er lenge siden det har skjedd sist, den var negativ. Den lange renten er lavere enn den korte. Det har vært de siste 50 årene den entydige indikasjonen på en resesjon. Så det skjedde i går kveld for andre gang på et år. Så her er det en del. Nå kommer makroøkonomene rundt omkring. Jeg vet ikke om du kommer til å gjøre det, Erika, men mange kommer til å snakke om at nå er enden nær, og resesjonen er klar. Det er mange signaler på at det vil være en nedgangsperiode. Om den kommer eller ikke er vanskelig å si. Hvordan kommer til å arte seg er vanskelig å si, men det er en del signaler som tyder på at den kan være mer nærme enn vi liker, og at sentralbanken har litt mindre krutt i magasinet enn de hadde i 2008. Og så er det vel kanskje sånn å si at det betyr jo ikke nødvendigvis at vi ikke skal ha en bra utvikling i norsk økonomi, selv om vi har jo hatt en god utvikling så langt. Men det er klart at vi som en liten åpen økonomi med en høy eksportandel er jo veldig sårbare for internasjonale konjunktursvingninger. Ikke for å starte dagen med en veldig pessimistisk intro, men det er klart at en del av de makroøkonomiske forholdene er litt mer krevende nå enn det var bare for et år siden. Og et annet punkt, disruptiv teknologi, det er noe vi i bankvesenet er ekstremt
opptatt av, fordi at norske kunder veldig mye mer på enn det du ser i for eksempel Mellom-Europa, i å ta i bruk nye tjenester, være digitale, bruke den type løsninger. 99% av transaksjonene og kall det treffpunktene med våre kunder skjer jo digitalt. Den ene prosenten som går på den personlige relasjonen jo desto viktigere for oss, og gjør jo at vi i veldig stor grad klarer å differensiere oss fra mange andre mer digitale banker, og skape noe mer verdi. Det vi ser uansett som underliggende teknologitrend, og Sylvia kommer helt sikkert til å komme mye inn på det, det jo det faktum at data jo blitt den nye oljen. Du kan jo se det ganske tydelig gjennom utviklingen i børsverdi på internasjonale selskaper. For 15 år siden, du må tilbake 15-20 år siden, så var de 6 og 10 største var jo veldig stor grad olje- og energiselskaper. I dag vil dere se på børsverdier på de internasjonale selskapene at det de store GAFA-ene som heter Google, Apple, Facebook og så videre, Kina, Alibaba, Tencent, altså de store plattformene, Amazon for eksempel, som både det og varehandel, som virkelig har de store verdiene, og hvor investorene forventer en helt annen inntektsutvikling enn i de tradisjonelle energiselskapene. Og det skyldes jo at verdien i disse selskapene, kundedataen og bruk av teknologien og bruk av og evnen til å etablere disse plattformene skaper enorme verdier, og de har jo selvfølgelig også en monopoliseringseffekt. Og det jo noe av EU-kommisjonens store bekymring, det hvordan skal disse selskapene reguleres. Og der det jo slik at både personvernregulering og også kartellregulering man jo veldig opptatt av i EU, mens disse forholdene jo betydelig mindre fokusert på i USA og i Kina. I Kina det jo faktisk sånn at så lenge du hadde jeg var jo innom og besøkte deg for et halvannet år siden, både ledelsen i Alibaba, og vi traff Tencent og ikke minst Huawei. Og når du får presentert hvordan de tenker, så det veldig enkelt. Så lenge de overleverer alle sine data til myndighetene, og det tilgjengelig for myndighetene, så får de gjøre nesten hva de vil. Så GDPR og personvernlovgivning på mange måter en ikke-sak i Kina. Det gir jo med 1,3 milliarder eller der omkring av befolkning, så gir det enorme muligheter til å bygge løsninger som kan skaleres. Men det skjer på bekostning av mye annet, ikke minst personvern. Så det vi ser her, for bankene så det to ting her. Det selvfølgelig det å bruke kundedata, utvikle evnen til å analysere og bruke og være relevant for kunden gjennom teknologiske løsninger, analytiske kompetanse. Samtidig, og dette jo derfor jeg har dratt med Facebook, samtidig så det jo ingenting som mer skadelig for en bank enn en bank som misbruker personvernet og ikke sikrer tillit til kundene. Det har faktisk Facebook kunnet klart å likevel tjene gode penger, men for bankene blir det helt enormt viktig at man klarer å etablere en trygghet for at disse dataene brukes på en god måte. Og det gjør det jo, og dermed, men samtidig det jo viktig også etter hvert å få en god regulering av de store internettgigantene akkurat på personvernområdet. Men det nok et litt langt lerret å bleke. Akkurat dette med bruk av data jo også ekstremt viktig inn i utviklingen som skjer nå på forbruksteknologi, altså Internet of Things. Det har jo vært sånn som Visa sier at for de siste 60 årene så hadde de 3 milliarder, eller fikk etter hvert 3 milliarder kunder, eller kort da, 44 millioner brukersteder. Det var den vanlige teknologien, altså du brukte kortet på nær sagt samme måte, og det var det, og velkjent og greit. Det som skjer nå, og de ser nå i de neste 5 årene, jo en dramatisk endring av det, nettopp gjennom tingenes internett og helt ny teknologi, at du vil kunne få helt andre måter å betale på. Du betaler selvfølgelig gjennom telefonen din, men du betaler gjennom klokka, du betaler gjennom fingeravtrykk, ansiktsgjenkjenning. Etter hvert så vil jo ansiktsgjenkjenning bli et veldig gjennomgående identifiseringsmiddel. Og du betaler på uhyggelig mange andre steder. Du betaler gjennom bilen din, du betaler gjennom kjøleskapet ditt, og så videre. Så hele den betalingsstrukturen kommer til å endre seg dramatisk, og derfor så det så veldig mange som er opptatt av å ha en fot eller to inn i dette.
Derfor så har det vært veldig viktig for oss I banken å jobbe sammen om etableringen og videreutviklingen av Vipps, som har jo tatt hele mobilbetalingsmarkedet I Norge og blitt en stor suksess. Men det jo derfor også at Rema, Coop og de andre jobber mye med å få kontroll over betalingene. Og hvorfor de opptatt av det? Selvfølgelig for ikke å få for dyre kostnader på betaling. Men det viktigste for dem jo å få disse kundene inn I deres egne lojalitetsprogrammer. De skal ha kontroll over kunden, kundens adferd og bruk. Og for Norgesgruppen og andre så har jo det vært veldig vanskelig tidligere, fordi du har ikke hatt noen veldig gode systemer for å fange opp hvordan kunden beveger seg I butikken, hvordan kunden kjøper. Men det får du gjennom å få logget kundene på lojalitetsprogrammer gjennom betaling I butikker. Så her snakker vi om akkurat det samme. Bruk av kundedata som ekstremt vesentlig for alle aktører, og det for å ha kontroll over kundegrensesnitt, altså relasjonen til kunden, og det preger alt som skjer I disse bransjene. Så det jo også mye som skjer I måten finansmarkedet opererer på. Dette et eksempel fra Wall Street. Interessant, og dette, her snakker vi om hvordan maskinene tar over for mennesker. I dag det sånn at 60% av transaksjonene på Wall Street skjer jo uten menneskelig involvering. Det en del handlingsregler som ligger der, algoritmer. Men det også etter hvert blitt mer og mer såkalt kunstig intelligens og såkalt deep learning, hvor egentlig de som programmerer eller setter I gang, egentlig ikke vet hva som skjer. For maskinen selvlærende, så du ser resultatet av handlene, men du vet ikke helt hvorfor. Og store deler av forvaltningen av fondsmidler I USA, eller I andre deler av verden, skjer jo gjennom etter hvert nå kunstig intelligens, som mange mener mye bedre og mer effektivt, samtidig som den mye billigere, og det jo derfor at aksjemeglere på Wall Street har jo hatt det veldig trist de siste 10 årene. Stadig verre, stadig færre, det tas over av maskiner. Noe styrt gjennom algoritmer som man har kontroll på, men etter hvert så begynner faktisk kunstig intelligens å bli litt selvstyrende. Litt tankevekkende å legge pengene sine inn I systemer som I realiteten sorte bokser. Det betyr ikke at resultatene blir noe bedre, men det betyr jo faktisk at du kan ende opp med en større systemrisiko I markedet enn du faktisk klar over. Andre ting, selvfølgelig kunstig intelligens kommer til å utfordre banknæringen og veldig mange andre næringer på mange områder. Vi bruker jo dette I litt forskjellig skala på robotisering og så videre, som en veldig effektiv måte å få gjort arbeidsoppgaver som folk synes kjedelige og som tar lang tid, gjør dem på mye mer effektiv måte å frigjøre ressurser til at, som vi gjør da, at våre kundebehandlere kan jobbe med kundene direkte på ting som de virkelig har verdi å tilføre. Men det kommer jo til å skje enormt mye der for vår del. Vi har jo vår leder på internett I banken, så hun går inn, og det ganske spennende, og tar en doktorgrad på hvordan kunstig intelligens, ved Universitetet I Agder da, hvordan kunstig intelligens kan brukes på en etisk måte I bankbransjen. Jeg tror det den første gangen noen har satt seg ned for å jobbe dypt med den problemstillingen. Og for oss det en veldig viktig ting. Når kunstig intelligens blir gjennomgående mange steder, så må vi vite at det skjer på en etisk, god, forsvarlig måte. Bitcoin, blockchain, spennende teknologier. Alle har jo hørt om bitcoin, og at det en valuta, kryptovaluta som skulle ta over, det har jo foreløpig ikke blitt en veldig sånn effektiv betalingsmiddel, fordi verdien går jo opp og ned og voldsomt, og historien ikke ferdig fortalt om hva som kommer til å skje og hvordan bitcoin kommer til å utvikle seg, men det som helt klart at blockchain-teknologien kommer til å bli brukt I stadig flere tilfeller, og det ikke nødvendigvis bare I bankfinans, det brukes jo I veldig mange andre næringer for å kunne transportere mye informasjon på en trygg og god måte. Det også som kommer til å skje på kryptovaluta sånn, det jo digitale penger. Nå det jo også sånn at Norges Bank kommet ganske, ja, det nok et stykke igjen, men de kommet ganske langt I tankegangen sin om å, I hvert fall I forhold til å vurdere og lansere digitale penger I Norge. Og det for å si det enkelt, at du ikke lenger vil ha fysiske kontanter, men det skjer I form av digitale penger. Og så vil digitale penger kunne ha mange andre effekter, men I første omgang nok det som vil bli mest nærliggende, at du erstatter den høye kostnaden med kontanter med digitale penger.
Mange sentralbanker i verden er inne på det. Det finnes sentralbanker, Ecuador er det vel også, som har etablert egne kryptovalutaer eller digitale valutaer for at de skal, som ikke er såkalt pegget eller festet mot dollaren, for at de kan ha en innlandsvaluta som de står mer fritt til å operere med. Så her skjer det ganske mye, men ikke det mest spennende er faktisk ikke, tror jeg, bitcoin som sådan, men den teknologien og digitale valutaer som følger med. Bærekraft. Et kjempeviktig område. Her, altså det jo enorme forretningsmuligheter i det grønne skiftet, men det jo enorme utfordringer også. I denne landsdelen så ligger det jo, etter min mening, altså vi har masse, altså Electric City Agder, altså vi har jo mye å fare med på dette området, mye verdier i denne landsdelen. Men vi har også mye kompetanse som kan gjøre overgang til for eksempel havvind en stor forretningsmulighet. Analyser som er gjort, som jeg leste nå, går jo på fra Menon, er det vel, som har gjort den rapporten, verdiskapningspotensialet knyttet til havbasert eller norskbasert industri innen flytende havvind. De estimerer potensialet for rundt 140 000 arbeidsplasser på dette, altså enormt. Og det skjer enorme investeringer, og det jo også sånn at etter hvert så vil nok også oljenæringen få et behov for å synliggjøre at de går mye tyngre inn i fornybar energi enn de har gjort til nå. Og da er det jo noe som er veldig nærliggende, ikke minst for norsk oljenæring, det å bruke nettopp den kompetanse man har bygget opp på subsea og så videre, og havbasert, på utviklingen av havbasert vind. Det samme gjelder altså carbon capture storage, altså karbonlagring. Denne SINTEF-rapporten estimerer noe sånn som 40 000 arbeidsplasser på å kunne utvikle den kompetansen i norsk industri. Og mener jo også at det vil bidra til at norsk industri virker veldig interessant som en vertsnasjon for mange internasjonale selskaper som har det behovet på dette området. Massevis av muligheter innenfor det grønne skiftet, og det ingen tvil om at det en veldig sterk driv rundt dette i verden for øyeblikket. Sånn. Det ser vi også på finansnæringen. Vi ser at bærekraft etter hvert er blitt et, og det har skjedd selvfølgelig de siste 3-4 årene, men det har vært en voldsom trøkk på det siste året. I Sparebanken Sør har vi jo holdt på å jobbe ganske mye med dette de siste 2 årene. Vi var jo blant annet en av de 3 første norske bankene som var ute i euromarkedet og la ut store grønne obligasjoner, altså som vi gjorde nå i høst, 5 milliarder eller 500 millioner euro til grønne investorer i Europa. Ekstremt stor interesse. Det den type kapital vi henter ute for å bruke til grønne boliglån som vi har etablert som de mest prisgunstige lånene i banken, for å få en tydeliggjøring av hva vi faktisk stiller av krav. Og da skal det jo være klimapositivt eller sterke krav til at det er substans i det vi låner ut til. Det vi opplevde da, kan gå litt inn på det litt etterpå, det jo den voldsomme profesjonaliseringen som skjer i europeiske kapitalmarkeder på dette området. Og dette noe som vi ser at finansnæringen har en veldig stor og viktig rolle i forhold til å bidra til den grønne omstillingen, det grønne skiftet. En ting jo omstillingen til lavutslippssamfunnet. Der det veldig mange virkemidler som finansbransjen sitter på og kan gjøre en forskjell med. Det går på dette med å allokere kapital der hvor innovasjon og nyskapning gir størst effekt inn i det grønne skiftet, inn på miljøteknologi og så videre. Og det går jo også på ting som går på å bidra til robuste lokalsamfunn, forebygging av skade og så videre. Typisk en vesentlig del av det forsikringsbransjen jobber mye med for tiden. Finansnæringen har jo en veldig sterk bærekraftvisjon som ble utviklet i løpet av for et par år siden. Og overordnet så jo denne visjonen at finansnæringen i 2030 lønnsom og bærekraftig. Vi finansierer, forvalter og forsikrer med kunnskap om klima, slik skaper vi verdier og bidrar til grønn konkurransekraft. Og så kan man alltid si at det høres fint ut, men hva betyr det? Og da det jo greit å gå rett videre til hva det faktisk innebærer. Og det anbefales også som næringen i full gang med, det for eksempel i bankbransjen, det å måle karbonrelatert krediteksponering, at dere som kunder
Vi som bank må gjennom de gjennom etter hvert stadig mer standardiserte målkriterier kunne synliggjøre hvordan kundebasen vår utvikler seg på karboneksponering. Og det krever jo et helt annet oppfølgingsapparat fra både kunder og fra bankene. Men det kommer. Det kommer som en ganske sterk krav. Det kommer antagelig gjennom EU sine krav. Det kommer etter hvert gjennom Finanstilsynet. Men bankene selv, veldig mange banker selv, vi inkludert, jobber med å se om vi kan prøve å gjøre det bedre og bedre etter hvert. Vi får mer på dette med å stille krav til klima i lån til bolig og næringsbygg. Der er vi i gang. Der stiller vi jo krav blant annet på boliglån. Etter hvert så vil det være mer knyttet til næringsbygg. Det er jo også sånn at de nye reglene som kommer nå fra EU, der vil man jo stille krav til hvor sterke de kravene blir, men det å være grønt innebærer, blant annet i noen forslag jeg fikk høre nå som kommer fra EU, at i byggebransjen så sier de at 80% skal være resirkulert av det som bygges. I dag er andelen i norsk byggenæring 9%. Så sånne, dette er dramatiske effekter. Hvis det nå virkelig blir så tøft, så har det jo dramatiske effekter for hvordan hele verdikjeden settes opp i for eksempel byggenæringen. Klima som del av kreditprosessen, viktig. Vi kommer til å stadig større grad stille kravene. Det er jo klart at det såkalte brune investeringer kommer til å bli høyere priset. Og de veldig grønne blir lavere priset. Det kommer ikke bare til å være noe som drives av bankene selv. Det kommer til å være krav fra EU etter hvert, eller det begynner allerede nå. Det kommer til å bli krav fra Finanstilsynet, fordi at kapitalkravene på den type lån vil bli høyere. Og så er det ikke minst dette med å gjøre obligasjonsmarkedet grønnere, som vi har vært en av de tre første ute til å virkelig hente ut i euromarkedet. Og så er det jo veldig spennende å se da hvor stor del av hele finansmarkedet eller kapitalmarkedet i Europa som nå er opptatt av bærekraftige investeringer. Det er en helt dramatisk endring, og veksten har tatt helt av i 2019. Og så er det en rekke andre ting innenfor skadeforsikring og kapitalforvaltning. Alt dreier seg om å være konkret. Hva er det konkret finansnæringen, bankene, forsikringsselskapene, forvalterne skal gjøre? Og de kommer til å bli veldig tett fulgt opp, og det danner seg etter hvert stadig sterkere rapporteringsmodeller som kommer til å gjøre den jobben lettere. Vi er også veldig opptatt i banken av å knytte mye av det vi gjør til FNs bærekraftmål. Det går jo på å finne ut hvor er det vi kan gjøre en forskjell. Og jobbingen med det kommer jo ikke bare til å gå på det som ligger øverst, i og for seg dette med bærekraftmål 13, dette som går på climate action, men det går jo også på mangfold, likestilling og så videre, en rekke andre ting som etter hvert blir viktigere og viktigere både å gjøre, men også synliggjøre for finansnæringen og for egentlig alle de bedriftene som dere representerer. Derfor så har vi vært opptatt av å bygge en tydeliggjøring av det vi skal bidra med. Vi har jo, som en del av det vi har jobbet med, sluttet oss til både FNs bærekraftmål, Global Compact. Vi gikk inn som en av 300-400 banker internasjonalt på å bidra til dette med FNs prinsipper for bærekraftig finans, hvor vi forplikter oss til en rekke tiltak i egen regi. Dette med klimanøytral, miljøfyrtårn og så videre er en viktig del som vi har etablert. Dette med å jobbe etter det veikart jeg var innom i grønn finans. Prinsipper for investeringer, altså ansvarlige investeringer, også en viktig ting, det at vi etter hvert blir stadig bedre på det vi tilbyr av investeringsfond, at det også er kallet i tråd med de prinsippene vi jobber etter. Det betyr at mange av disse tingene er blitt en mye viktigere del av det vi jobber med. Og det er jo ikke bare, som sagt, klima, men det går jo på ikke minst anti-hvitvasking, som vi opplever etter hvert som et veldig viktig bidrag til samfunnsnytte fra bankenes side, som jeg kommer litt inn på. Men først er jeg inn på det. Det bankene også utsettes for er jo her beskrevet som en regulatorisk tsunami, altså en voldsom vekst i krav, som gjør at antall ansatte og andelen ansatte i banker som jobber bare med hvordan du skal følge reglene, altså regeloppfølging, er blitt dramatisk økt. Det er både og.
Det er en kostnad, men det er selvfølgelig også en viktig del av vår samfunnsansvar. Men det bidrar jo selvfølgelig til at banknæringen påføres en god del kostnader, som til syvende og sist blir lagt over på kundene. Og så må jo bankene prøve så godt de kan å effektivisere all annen virksomhet. Mye av dette dreier seg om forbrukerbeskyttelse, som er en viktig del, men det dreier seg også mye om andre regler knyttet til kapital, likviditet og så videre, som stiller helt andre og strammere krav til bankene. Det er jo sånn, den siste regelen som kom nå, det er gjenopprettingsdirektivet som innfører nye kapitalklasser, hvor hele bakgrunnen for dette er at bankene skal ha en kapitalstruktur som gjør at om de går konkurs på en fredag, så skal banken være refinansiert oppe klokken 8 på mandag morgen. Det betyr igjen økte kostnader. Det betyr at bankene må legge ut nye type ikke-prefererte eller sånn, ja, type obligasjonsklasser som kan gå inn som obligasjoner i første gang, men bli erstattet og bli egenkapital hvis du kommer i en sånn situasjon. Alt dette har kostnader for bankene. Men det er en voldsom endring i dette som jo har effekter også på strukturendringer. Dette i seg selv bidrar jo til at det blir vanskeligere og vanskeligere å være en liten bank. Sparebanken Sør er ikke en liten, men vi er definitivt en mellomstor. Vi er akkurat stor så langt, men det er klart at dette i seg selv vil jo drive, tror jeg, en fusjonsbølge i de små bankene, for dette blir ekstremt vanskelig å klare å være compliant i forhold til over tid. Det krever ressurser, det krever størrelse. Og ikke minst, som dere alltid sikkert har fått med dere, antihvitvask er jo blitt en veldig stor del av dette, og de siste dagers medieoppslag har jo gått på... Altså, bankene har vært kritisert for at de for eksempel ikke har levert inn nok meldinger til Økokrim. Økokrim har fått, i fjor fikk de 11 000 sånne meldinger om transaksjoner som bankene oppfatter som mistenkelige. Økokrim har bare klart å følge opp et fåtal av dem. I 6 av disse tilfellene, av de 11 000, så har det medført stopp i transaksjoner. Så de siste dagers avisskriverier viser jo med all tydelighet at myndighetene har jo ikke ressurser til å følge opp de tusenvis ansatte i bankene som jobber for å avdekke dette. Så det er en diger mismatch i hva samfunnet bruker av ressurser, og hva man pålegger bankene å jobbe med for å avdekke dette. Og noe må gjøres, og det må gjøres, bankene må fortsatt jobbe mye og bli bedre på det, men norske myndigheter har en kjempestort ansvar i å ta den ballen og gjøre mer ut av dette. For i dag, som også disse aviseartiklene viser med all ønsket tydelighet, så fungerer ikke dette. Det hjelper ikke å sende 11 000 meldinger om mistenkelige transaksjoner til Økokrim hvis de overhodet ikke har sjans til å følge opp med en bitteliten andel av dem. Et samfunnsproblem som må løses. Dette er litt morsom sak om compliance. Det interessante, bare for å vise det, at det er blitt et så viktig tema. I 2006, dette er sammenligningen med sånne årsrapporter fra forskjellige store banker, om hvor mange ganger ordet compliance ble nevnt i 2006 i årsrapporten, og hvor mange ganger det ble nevnt i 2018. Og i BNP Paribas, som er stor nok, der hadde de en sånn 6-7 ganger i 2006, mens det er oppe i 250 ganger har de nevnt det compliance-ordet i 2018. Altså en voldsom sterk indikasjon på hvor enorm fokus dette får, og vi snakker om 100 000 av mennesker i internasjonal banknæring som jobber bare med disse tingene. Det er bare som er en sånn overordnet litt viktig ting å ha med seg da, det er at denne voldsomme økningen i krav til bankene, compliance, regulatorisk styring, er i seg selv sikkert fin. Altså, det er noe vi bankene er ekstremt opptatt av å forholde oss til. Og så er spørsmålet, hva skjer da? Hva skjer da? Betyr det at denne type løsninger forsvinner? Eller altså, betyr det at vi løser problemene? Dette viser jo at det som har skjedd i stedet, det er at bankenes andel av kreditprosessen eller kreditgivningen i 2008, rett etter finanskrisen, var 66% eller sånn i Europa. I dag, etter en voldsom regulatorisk tsunami, er den nede i halvparten, litt over halvparten. Det er blitt erstattet av helt andre såkalt shadow banking, hvor alt er lagt over i pengemarkedsfond, hedgefond og så videre, helt nye strukturer. Eksakt det som var bakgrunnen for den forrige finanskrisen, hvor man pakket amerikansk boliglån i verdipapir og solgte det ut, og risikoen ble usynliggjort. Så vi er egentlig oppe i litt av det samme, og det som er poenget der er at
Den neste krisen kommer jo neppe til å være bankene som kommer til å være foranledningen til, tror jeg. Det kommer til å være nettopp den andre delen av finansmarkedet. Og da vil det ha mye smittekonsekvenser som vil være, kan være alvorlige. Så la meg gå inn for landing. Fremtidens bank. Hva tror vi vil kreve? For det første, finansbransjen har jo fra å være, tror jeg nok vi må si, sinke for i hvert fall 10-15 år siden. Selv om vi var de første som virkelig hadde kundene på internett eller på nettbanker og sånn, så har den takten, endringstakten, teknologiutviklingstakten dramatisk endret seg. I særlig i nordisk bankvesen. Det er ikke alltid like lett å se det, for eksempel i Tyskland. Men det vil være en situasjon hvor vi, og det ser vi jo i norske banker, vi må være langt fremme i innovasjon for å klare å konkurrere, særlig mot de store globale aktørene. Det som gjør det litt betryggende, det er denne undersøkelsen fra IMD fra halvannet år siden, hvor de gjorde en vurdering av sånn, det vi kaller Digital Competitiveness Ranking i 2018. Der kom jo Norge sånn blant de 10 beste. Nå er de tre store, Kina, USA og Sverige faktisk, som kom høyest. Norge kom vel på en sjette plass, opp fra en tiende plass året før. Men det var en næring som skilte seg ut som helt ledende i Norge, som gjorde at Norge kom så høyt opp, og det var bankene. Bankenes digitalisering, nummer én i verden. Så det er viktig, det vi synes det er litt hyggelig å snakke om i norsk bankvesen. Jeg tror det er veldig lett å glemme at norske banker er ekstremt teknologifisert, avanserte, digitale. De blir vurdert som de som kan takle den digitale endringen best. Og vi sitter allerede i dag med verdens mest effektive bankvesen, faktisk. Og hvis du i tillegg justerer det for de voldsomt høye kapitalkravene som myndighetene stiller til norske banker, så er det faktisk veldig bra. Så det betyr at jeg har all tro på at norske banker har en veldig god utgangspunkt for å lykkes i en stadig mer global konkurranse, men det kommer til å kreve veldig mye endring. Og så tror jeg samtidig, når det er sagt, at det er fortsatt vår evne til å treffe kunden, fortsatt vår evne til å gi kunden en god opplevelse, skape tillit, som til syvende og sist vil avgjøre. Og så vet vi jo definitivt at for å bruke Kjell, ledende norsk filosof, som sier, han blir spurt om, hva tror du om neste år? Mer av det samme, eller har vi store overraskelser i vente? Og Kjell svarer som ikke uventet. Mer av de samme overraskelsene, så forutsigbar har verden blitt. Takk for oppmerksomheten.